President, det er mange som misforstår og tror at det er vår oljeformue som gjør oss til et rikt land. Det er det ikke. Det er først og fremst høy kvinnelig yrkesdeltagelse som gjør at Norge har mulighet til å ha det velferdsnivået vi har i dag. Det er derfor en merkedag at vi ender opp med et kjønnsnøytralt forsvar. Et forsvar hvor menn og kvinner allerede fra starten er likestilt. Og vi skal ikke mange år tilbake før det var diskusjon om sesjonsplikt for begge kjønn. Det har vært et positivt skritt på veien. Skrittet som i dag tas er mye viktigere. Skrittet som i dag tas visker vekk den forskjellen som historisk har vært mellom menn og kvinner i Forsvaret. Nå åpnes Forsvaret fullt ut for begge kjønn. Og jeg deler alle de som har sagt at kjernen i et likestilt samfunn, et virkelig likestilt samfunn, ja, det handler om like muligheter på alle nivåer, og at man ser både menn og kvinner i alle typer stillinger på alle nivåer i hele arbeidsmarkedet. Men president, det Stortinget i dag kommer til å vedta, gir et ekstra ansvar til Forsvaret. Nå kommer det enda flere motiverte mennesker inn i Forsvaret, og den motivasjonen må ikke skusles bort. Den motivasjonen, den iveren etter å tjene ikke bare Forsvaret, men nasjonen, må vi ivareta og Forsvaret ivareta. Det må være en meningsfull tjeneste som tilbys. Og det er det som vil være det sikreste tegnet på at menn og kvinner i lang tid fremover kommer til å ønske seg til Forsvaret, og at det vil være kamp om å få lov til å være i Forsvaret, både som vernepliktig, befal og offiserer.